Velkommen til Trines tusj. I dag skal vi lære å tegne en rose. Mange synes det kan være litt vanskelig, men jeg skal vise dere hvordan dere kan lage en rose bygget opp av helt enkle former. Så det første du gjør er å tegne en runding, cirka midt på arket. Deretter tegner du noen streker opp, nesten så det blir en dråpe. Og så runder du det av litt. Dette skal være toppen av rosen. Så begynner du å lage et sikksakk-mønster, eller et kryssmønster. Og da tenker vi at den går først over sånn. Så, sånn, sånn. En til her, og en til her. Dette er et mønster dere skal følge, sånn cirka-mønster å følge. Så skal man begynne å planlegge hvordan bladene blir. Da tenker vi at denne her, den kommer over den. Så planlegger du at det skal komme noe rundt cirka her. Nå er det bare skissestadiet. Så gjør du det samme her. Du ser hvordan jeg lar de gå litt bak. Det er fordi at bladene går bak rosen. Samme her. Og etter hvert som du kommer nedover, så kan de godt få lov å bli litt større. Sånn. Her er det egentlig ganske greit å ha en skjelven hånd, fordi roser sine blader er jo ikke perfekte. Nå har vi fulgt alle de krysskrossene. Så da skal vi ta bladene som ligger utenpå. Og de kan virke mer vanskelig, men det er de egentlig ikke. Så da planlegger du hvor høyt vil du ha det øverste bladet. Tenker jeg cirka her er greit. Og så følger vi ned. Så vil vi ligge til et lite blad her på enden. Det planlegger vi sånn. Og igjen bruker jeg det kryss, kryss. Nederst så tenker vi skal noen blader. Da kan du gjøre sånn, sånn og sånn for å planlegge hvor bladene nedligger. Og så tegner du cirka formen du vil ha på bladene. Så kommer stilken. Sånn, sånn. En liten trekant her. Sånn. Så nå har du det du trenger til å klare å forme rosen på den måten du vil ha den. Så det du gjør er at du skal begynne å gjøre disse kryssene litt mer myke. Da kan de få en liten bøy, sånn. Og når du går over disse, så kan du nesten bare finne på det som passer deg. Sånn her. Litt krøllete. Det samme gjør du på denne. Hvis du ikke er fornøyd med hvordan et av bladene ble, så er det bare å gå tilbake og viske. Og rette det opp. Hvis du ser her, så har jeg lagd noen hakk. Det er for å få rosen til å se litt mer ekte ut. Ha litt sånn skader. Beauty marks. Sånn. De nederste her, det er viktig å vise at de også omkranser rosen. Så de også skal få litt, være litt innpå. Så nå synes jeg vi har fått en ganske grei form på den. Da skal vi putte på toppen. Den kan du gjøre avansert eller enkel. Jeg gjør den bare sånn. En liten sirkel. Og så bladene nede. Og så stilken.
Så då har vi gjort det vi skal med blyanten. Og nå skal vi tusje det opp. Så då velger du deg en tusj eller en kulepenn. Jeg har tatt tusj i dag, men kulepenn funker kjempebra det også. Hvis du bruker tusj, så kan du bruke en litt tjukk tusj, sånn at du får strekene tydelig. Hvis du tegner bittelite, kan du ha en tynn tusj. Ok, så det vi skal gjøre nå er at vi skal begynne med disse. Alle disse kryssene. For denne formen her kan være lett å tegne over med en feil hvis du ikke har kryssene. Så da begynner jeg øverst. Nå kan du se at jeg har gjort bladene sine kanter ganske myke. Det kan du velge selv om du vil gjøre. Spisse roser er jo også veldig fint, eller enda mykere roser. Så det er helt opp til dere. Så nå skal jeg tegne selve kroppen til rosen. Så da følger du de strekene vi lagde i begynnelsen, den dråpeformen. Men du tegner kun det som er under disse brettene. Eller som ikke er under disse brettene, blir vel riktig. Sånn, da er vi nesten ferdig med selve blomsten. Og da er det toppen. Og så skal vi tegne bladen og stilken. Nå tegner jeg alle disse strekene med én strek. Hvis du sliter med det, så kan du gjøre det litt sånn skraverende. Men siden dette er en blomst, så går det helt fint at strekene er litt ujevne. Nå, når dere er ferdige med tusjen, så må dere vente litt grann, før dere begynner å viske vekk blyantstrekene. Hvis dere ikke venter lenge nok, da vil dere smudge strekene, da går de utover. Så da må dere rett og slett vente litt. Nå har strekene mine tørket, så da skal jeg frem med viskler. Og da er det bare å viske over og få vekk alle blyantstrekene. Da skal vi fargelegge. Det er den aller gøyeste delen. Så roser kan være alle slags farger, til og med blå eller gull. Men vi skal gå for den typiske røde fargen. Når du skal velge hvor skyggene skal være, så må du tenke på hvor kommer lyset fra. Lyset kommer nå fra toppen, og det vil si at alle disse kronbladene her, de treffer lyset. Men selve kroppen, den får ikke lys på seg. Så da begynner vi med den. Så begynner jeg forsiktig med rødfarge. Jeg bruker aldri spissen. Det kan bli veldig sterke streker. Jeg bruker den myke siden. Og så begynner jeg å farge litt sterkere i bånd. Når du har valgt cirka hvor skyggen skal være, så smuder du det ut litt. Nå skal vi ligge i skygge rett under kronbladene. Kronbladene er mye tettere på det som skal få skyggen. Og da må vi ha en mye skarpere skygge. Så hvis du holder hånden din sånn, og sjekker hvordan skyggen kommer da, så kan du se hvor nærmere du kommer arket, hvor skarpere blir skyggen. Så når vi tegner den skyggen, så kan vi være ganske så skarp i kanten på det. Hvis du ser nå, så har jeg gjort skyggen litt derfra,
Og det er rett og slett fordi at skyggen vil være dypere nederst, og det vil alltid være noe lys som slipper til øverst. Så da tillater jeg det å være litt ekstra plass til lyset. Nå har rosen fått alt det røde den trenger. Men hvis du ser ned på arket, så kan du se at det blir liksom ikke mørkt nok. Her ville som oftest folk prøvd på med mer rødt, eller sort, eller grått. Men den beste fargen å skygge rødt med, det er blått. Men da må du være litt forsiktig, sånn at ikke det hele ser ut som blått. Så da begynner du bare helt nederst her. Du trenger ikke mye press. Så da er vi ferdig med de mørke delene. Det er alltid lurt å begynne med de mørke bitene, sånn at du vet hvordan du skal bevege deg rundt de lysere. Så da gjør vi det veldig enkelt. Vi farger de lyse bitene med lysrødt. Ingen tenking på skygger ennå. Så når du har fått alle de lyse bitene fargelagt, litt enkelt med rødt, så kommer tankearbeidet. Så da skal jeg kjøre dere gjennom dette. Vi begynner nederst. Her kan du tenke deg at siden den er lengst ute fra rosen, vil det være lysere enn her. Så da begynner du å ligge litt skygge, like forsiktig som sist. Litt skygge her. Og innerst. Den skyggen kan du gjøre litt sterkere hvis du ønsker. Og så tenker du det samme her. Denne går litt bak. Den er inn mot rosen. Så da skal den få litt ekstra skygge. Så fortsetter du sånn med resten av bladene. Så da har jeg lagt mine skygger ferdig. Nå må du huske at hvis dine skygger ikke er helt som mine skygger, eller du har funnet på noen spennende måter å gjøre det på, så er det helt lov. Det er det fine med tegning. Alt er lov. Og det er kun fantasien som setter grenser. Så nå skal vi begynne på stilken. Da velger du deg ut en grønnfarge du syns er fin. Rosa sine blader er som oftest litt kald i grønnfargen. Det vil si at det er mer blått enn gult i. Så da velger jeg en kald grønnfarge. Så da skal vi begynne på stilken. Den skal først få en jevn grønn farge, sånn som sist, og så tenker vi skygge etterpå. Sånn, da er det gjort. Da skal vi legge skygger. Da skal jeg snakke dere gjennom det her. Stilken har både rosen og disse bladene som kommer til å skygge for seg, så den kommer til å være ganske så mørk her oppe. Så ligger jeg litt skygge på hver side. Og så skal bladene få litt skygge. Dette blir undersiden, så da får vi lagt det meste av skyggen her. Jeg synes den grønnfargen ikke var mørk nok.
jeg har en mørkere grønn farge, men hvis du ikke har det, så kan du eksperimentere litt med for eksempel rød. Det også kan sitte en dypere farge på samme måte som det blå. Da er vi nesten ferdig med rosen vår, men for at den skal virke litt ekstra levende, så skal vi bare så vidt legge til litt bakgrunn. Dette er et fint triks hvis du ikke ønsker å tegne alt for mye bakgrunn. Så da gjør vi nesten som på skyggeleggingen. Du begynner innerst, og så legger du til en litt svak farge. Når du synes det er nok bakgrunn, da er du ferdig.